Hallgrens, hjertelig velkommen til video. I dag spiller vi Straw Games, bra som du ser i bakgrunnen her. Dette er ikke en live commentary, dette er et, hva heter det? Det er commentary, men det er ikke live, så du ser at, du ser i bakgrunnen her, så er det et klipp. Se til slutten, så ser dere hvordan det gikk ganske bra. Jeg vil ikke si noe mer enn det. I hvert fall, det kommer fram, ja, fram med neste episode, så kommer det live commentary, tror jeg. Det er fordi at jeg har pre-recordet en del videoer mens jeg har spilt med noen venner av meg, og da har jeg ikke tatt med lyden. Så da, egentlig, for da hører jeg på musikk sånn, så da får du ikke det med. I hvert fall, her har jeg flett klipp, og jeg snakket litt over, så jeg skal si en del ting i det videoen her. Først av alt skal jeg bare starte med noen shoutouter. Jeg skal shoutout til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 eller 13 stykker som har donert meg ting i CSGO. Alle de har donert meg cases i CSGO, og så har en donert meg et skin, så jeg vil bare takke alle dere. Dere bidrar til videre på kanalen, og etter hvert, og sånn, jeg jobber litt mer og sånn, og får litt cash igjen. Etter jeg kjøpte PC nå, som koster 9500, så har jeg litt blakk. Men etter det skal jeg åpne casesen på, hva heter det, på YouTube, og så skal jeg sette dere, skal jeg fikse det for dere, så dere ser liksom, ja, caseåpning og sånne videoer. I hvert fall, dere har i hvert fall bidratt veldig mye til cases, så takk for det. Så stor shoutout til Datanoob, som donerte 33 cases. Stor shoutout til Red Fox Gaming, som donerte 32 cases. Stor shoutout til Henrik, eller, ja, It's Henkit Blaze på YouTube, eller sånn, jeg litt husker. For 32 cases. Takk til Culture, aka Simon, som donerte 12 cases. Takk til Victor, som donerte 10 cases. Takk til Proxy, som donerte 9 cases. Takk til It's Catchy, som donerte 8 cases. Takk til Lexe VK, som donerte 5 cases. Takk til It's Seb Place, som donerte 4 cases. Og takk til Markus, som donerte 3 cases. Og så donerte han et skin, USP S Paragreen. Jeg tror det er det en heter. Også takk til Simsi og Glocko, som donerte 2 cases hver. Kanalen til It's Seb Place ligger i beskrivelsen, og de andre kanalene, de bedde ikke om noe, og sånn der kanalen crowdet i hvert fall. Men hvis i hvert fall en av dere har donert, som jeg leiste på nå, som vil ha kanalen i beskrivelsen, så bare skriv det under i kommentarfeltet. Nå skal jeg legge til kanalen deres der. I hvert fall, det var det. De kommer til å bidra nå om 150 cases, som da blir en del videoer. Jeg tenker jeg skal åpne sånn 10 cases i hver eneste case-åpning video. Spør egentlig hva jeg får. Får jeg en lang kniv da, et eller annet dritbra skin, så skal jeg bare legge det til en kjapp video, for eksempel på sånn, ja, de to casene før kanskje, og så får jeg den, og så kanskje en case etterpå det. I hvert fall, så i hvert fall tusen takk til dere. Dere bidrar til videoer, og det ser jeg pris på, så se frem til mer case-åpning videoer, folkens, fremover. Vi får sånn 2-300 views på dem, så det er ganske fornøyd med det. Vi er også veldig nærme 700 abonnenter. Vi er 6 abonnenter ifra per nå, vi er på 694. Jeg sa at views av Straw Games har synket med sånn 200. De er på sånn 200-300-400 før, nå er de på 100 cirka, 150. Men det er for at jeg ikke laster opp commentary nå. Nå er det commentary, så gjerne si ifra til venner som at jeg er tilbake nå med commentary, så ser dere, jeg skal prøve å spre en vinner mest mulig på Skype sånn, så folk vet at jeg er tilbake med commentary da. Så ja, i hvert fall som dere ser så er jeg speedesk i bakgrunnen, men det er fordi at jeg hadde ikke live gameplay som sagt, så ja. Planer for 700 spesial, det er nok den giveawayen på goldpremium på der jeg skal trekke. Først og fremst så må jeg få lønning først da, selvfølgelig, og det får jeg nok når er det, hvilken data det nå? Ja, jeg får det om sånn 10 dager, så får jeg lønning, eller jeg får lønning nå. Jeg har lønning, ja, et eller annet sånn, jeg får i hvert fall betalt det snart, så ikke bekymre deg om det, men til du som vinner. Men det kan ta litt tid, fordi jeg må først få pengene og kjøpe paysafe card og alt mulig greier, så ja. I hvert fall, det var nok om det, så er det nok 700 spesialen, eller 600 spesialen, da blir trekt på 700, så ja, så kan du 700 spesial, kan jeg ha 750 spesial, eller 800. Jeg har fått veldig lyst til å ha sett video på 1000, så når vi når det, kommer det sett video, så bare del kanalen videre til det. Og så har jeg gjerne lyst til, om noen kan si meg, hva jeg har lyst til å se på kanalen, fordi jeg har litt spill på PC-en, men jeg vet ikke helt hva jeg skal filme, så det kommer selvfølgelig Minecraft Straw Games, så kommer det som regel annenhver dag, så kommer det nok en eller annen failed recordings kanskje tilbake igjen. Hvem vet, skal jeg lage thumbnail til sånt, skal jeg lage thumbnail til case-åpning, så det kommer ordentlig thumbnail der også, og ja. Og en annen ting er at jeg får veldig mye forspørsel om folk kan akseptere meg på Hive og sånn. Jeg kan akseptere folk på Hive, men jeg har over 200 invites på Hive, så jeg kan nok ikke akseptere alle som spør, men jeg kan akseptere noen, så ikke bli sur om du blir akseptet og ikke, for jeg kan sikkert slette deg uansett om du blir akseptet, fordi jeg hadde sånn full liste så med 5-6 sider, og, eller 7 sider og sånn, og da slette jeg alle, og så beholdte jeg bare 3-4 stykker som var IRL-venner og sånn. I hvert fall, nok om det. Jeg føler jeg bare rusher gjennom hele videoen nå, men det er for at jeg har speedet opp her, og har den ved siden av meg, og da ser jeg at den nærmer seg slutten nå. Agan, nå ser vi at jeg og han jeg snakker med, Ginger King, skal fighte en eller annen fyr, ser det ut som. Så, ja. Jeg vet ikke om jeg streamet den videoen eller ikke, fordi det så kanskje litt sånn ut, siden det var en del spectators. Hvem vet? Det finner dere ut av, i hvert fall. Ja,
ikke så mye mer å si enn det. Så ja, tusen takk for at du så på min her. Gjerne legge en like hvis likte videoen, og abonner på den hvis du vil se mer. Vi er 6 abonnenter fra 700, så vi kunne nå det før neste video, så det har vært supert. Det er bare å dele kanalen videre med venner og si at hei, sjekk ut Mars, eller Moltense. Han er 6 abonnenter fra 700, og jeg blir veldig glad vi har nådd det veldig fort. Så ja, nok om det. Klarer vi 40 likes, så blir jeg veldig glad. 40 likes kommer til å være like-modell for hver video. Jeg kommer til å si det i starten av hver video kanskje, og i slutten. Så ja, i hvert fall, nå skal jeg ikke dra videoen mye lenger. Så ja, tusen takk for at du så på. Ha det bra.